du, ja du, har du 30 sekunder til å se alt du noen gang har drømt om å se? Og da mener jeg absolutt alt. I hvert fall ganske mye. Hjertelig velkommen til Kongen på Haugen. Det er en slags twist på all slags mulige reality-program. Vi har to fantastiske lag. Da er det bare å kjøre på! I Kongen på Haugen skal vi finne ut hvem som er best i alt. I hvert fall ganske mye. Kongen på Haugen. Premiere tirsdag 20.30 på TV3.